Ok, folkens. Det er på tide igjen da, med en liten oppsummering her, fordi det er alt for mye... Det er alt for mange av dere der ute, folkens, som ser på den idiotboksen ute på TV-en, og som får deres informasjon fra mainstream-media, noe som gjør, vet du, at dere tror at Trump er grusom, vet du, at det er han som har skylda for alle krigen og alle elendigheten, det er han som har skylda for ISIS, det er han som har skylda for å ha samarbeidet med Putin og greier, ikke sant, alt sånt nå. Og nå er jo dette advokatgreien nå, med han Don Jr. Det, folkens, er også en ny bløff. Hør på han her. I think that this is treason. We're now beyond obstruction of justice. Og her har du Creepy Kane, vet du? Creepy Kane, han som... Ja, er han hadde cirka 30 stykker på sine rallies, vet du? Mens de dreiva i valgkampen. Det vil si, før Trump vant den 8. november 2016. Dette her, vet du, er den potensielle vicepresidenten, vet du, som Hillary hadde som partner. In terms of what's being investigated, this is moving into perjury, false statements. Alt de skylder på Trump for, er det dem som er skyldige. And even into potentially treason. Og her har du jo Songbird McCain da, medsoldaten hans, vet du, kalte den for Songbird, når han var tatt fanger, vet du, i Vietnam, fordi han sang, folkens, overfor vietnameseren, og tysta ut sine medsoldater. Er det disse gutta her dere stoler på, eller? Det er ikke noe særlig lurt, nemlig. Her har vi jo han, vet du, som sier til oss det, at alt vi må få vite, vet du, gjennom det Wikileaksa, det må vi få vite fra den munnen her, vet du. For hvis ikke, så er det ikke sant. Disse folka er alle en del av den dype stat, skyggeregjeringen, som har nyttig makt. Makten, vet du, i veldig, veldig lang, lang tid. Og nå er de så desperate at de tyr til de verste ad hominem og stråmannangrep verden noen gang har sett. Denne karen her er en advokat, Jay Sekulow, som driver det ACLJ. Et sånn advokatunion da, nede i USA der. Og han driver jo av og slår denne dype staten her nå. Med faktum, vet du. Om igjen, om igjen, om igjen. Og du, dette her også, The View, er det samme oppgulpe, folkens. De har ingenting. Dette her, The View, er dem som satt, vet du, og rakka så fælt ned på hun der Omarosa, vet du. Hun negerdama. Som er i Trump-kabinettet. Disse folka er de største hyklerne verden har sett. Og fordi de ikke lenger er i regjeringsposisjon, fordi de hadde et gigantisk tap, ikke sant? Så er de blitt bittre crybaby-trolls. De er snowflakes, som ikke tåler engang. Når de gnåler da, om at Trump liksom har snakket med russeren. Nei, han har ikke gjort det. Og ikke nok med det. Men når han snakket med ambassadør Kislyak, så var det i overgangsperioden noe presidenter gjør. Det er det de gjør, nemlig, er å ha samtale med andre land, spesielt når det er andre supermakter, vet du, som risikerer å bringe hele verden inn i ruin, inn i verdenskonflikt. Så kan dere bestemme dere da, vet du, dere folk der ute, om dere vil stå på kjente bedrager og kjente løgneres side, og være en ultraliberal, venstreekstrem raring, ikke sant? Eller om dere skal for en gang skyld begynne å søke sannheten. For der har Bibelen rett, nemlig. Sannheten vil sette dere fri. Få høre hva det gulpet han kom med, da. Electronic communications that investigators ask for. So Congress should step up and say, President Trump, if you're not going to punish Russia for meddling with our democracy, we will. Definitely. Husker du ikke de sa, folkens?
at 17 etterretningsbyråer, etterretningstjenester, sa at det var bevist at Trump hadde hatt samarbeid med Russland. Men nei, det var ikke 17. Det måtte New York Times, verdens mest prestisjetunge avis, det måtte de redaktere, det vil si fjerne, endre det. Faktisk så måtte de fjerne det, for det var rein, blank, beviselig løgn. Han, karen her, vet du, er jo han der Graham, ikke sant? Også en kjent bedrager, folkens. En rhino, som vi kaller den. En republikaner i navn kun, ikke sant? En rhino. Speaker Ryan er også en av dem. Og alt de har, folkens, for dette er etablissemanget. Etablissemanget som prøver seg. Skal vi høre hva gutta sier her som følger med, vet du? Establishment left, you've got the neocons, you've got the fake liberal news media, all regurgitating, all parroting the exact same talking points. And once again, if you take a closer look, her er det, vet du, når CNN staget, iscenesatte en demonstrasjon hvor det sto liksom en rad med muslimer da, som holdt opp skilt og greier, som dem, CNN, skapte. De er fake news, de fabrikerer nyheter, og de er nødt til å kalles ut for det. Og dere der ute, dere er nødt til å våkne opp til dette her nå. Her oppe har du han Bonifield, som blir tatt opp uten at det er redigert. Det er en sammenhengende setning hvor han sier hvordan de bedrar dere, folkens. Dette her har vi bevist så mange ganger nå. Og disse virkelige journalistene, vet du, dem har ferska dem gang på gang på gang på gang, folkens. Og nå må dere våkne opp til det, dere som enda ikke har gjort det. Can do some honest investigative journalism, you'll find out that the whole Don Jr. Russian conspiracy theory is one big giant hoax, or worse yet, it's a setup. Yep. This is yet another example of why nobody trusts the mainstream media anymore. Because if you take a closer look at Don Jr.'s so-called email scandal, you'll discover that this Russian lawyer is like a deep state operative. First of all, she's not part of the Russian government. And as it turns out, she has lots of connections to all things anti-Trump. Here's the truth about the Don Jr. emails. There's nothing there. But considering the seriousness and the response from the liberal media and Democrats, the thinking person must wonder why there was no such outrage. For disse folka her, vet du, dem kan vi stole på, ikke sant? Eller CNN da, som har neser og sånn, vet du, som forsvinner. Er jeg nødt til å vise dere det også, eller? Jeg gidder ikke, jeg har gjort det så mange ganger før. Vi vet at de bruker green screens, folkens, de lyver og bedrar, og det er dem som driver av med selektiv redigering, som det kalles. Det vil si, de kutter opp et intervju i masse biter, sånn at du svarer på noe annet enn det du ble spurt om, skjønner du hva jeg mener? Sånn at de kan gjøre hva de vil, de manipulerer med andre ord responsen da, fra dem de intervjuer og det ene og det andre. De får til og med, vet du, hun der Black Lives Matter-skreppa, som satt i gang det greiene i Ferguson da, når hun ropte at gå ut og sett bygninger i brand, og sett biler i brand, og slå ned folk og knuse ruter og sånn, så klarte CNN å få det til at hun kalte for fred. Så bedragerske er CNN, og CNN er et talerør, folkens, et munnstykke, ikke sant? For disse her, for hun her, og for han Obama, vet du, og alle disse etablissemangsskilsa som har borret seg inn, vet du, og som Obama lovte å etterlate seg i byråkratiet. Nå må dere forstå hva den dype stat er, og hva skyggeregjeringen er, da. Sånn at dere slutter, vet du, og la dere bli bedratt av de folka, vet du, som kaller dere dumme. De kaller dere tjukke i huet, og de kaller dere deres brukbare idioter. Jeg vil ikke at dere skal være brukbare idioter, jeg vil gjerne at dere skal være opplyste og klar over bedraget de prøver å pushe på dere. For det er ikke bra, nemlig, når media driver av sånn som de gjør. Når NRK for eksempel sier at vi må sympatisere med somalierne som pusher på dere stoff og voldtar dere,
Så forstå at det Stockholm-syndrom, og de burde henges ut og stevnes inn for en rekke etiske råd. When Hillary Clinton illegally had classified emails on a private server, then deleted 33,000 emails... Ja, og hvorfor gjør de dette her så veldig heftig nå? Fordi det om å gjøre, vet du, å få oppmerksomheten bort ifra Dempseys kriminelle handlinger. Dempseys sinnssykdom. Det var Hillary, vet du, som ødela de mange titals tusenvis av e-mails, som eksponerte dem for det hykleriet og de høykriminelle de er. Og hva er det sto i de e-mailsa? Det var de interne kommunikasjonene til Hillary Clinton, som hun snakket med Podesta og sånn, vet du. Du vet, han som er blitt implisert, vet du, i dette pedofilie-greiene. Per implikasjon, med andre ord. Dette er disse folkene, vet du, som knuser harddisker, har separate parallellsystemer for sine e-mail-server, sånn at de kan prate om mellom hverandre, ikke sant, om sin kriminalitet, utenom at det blir offentlige dokumenter, sånn at dere, vet du, som de kaller brukbare idioter, ikke skal vette om deres kriminelle handlinger, folkens. Og det er ikke akseptabelt lenger. De knuste Libya og drepte mange tusenvis, titusenvis av mennesker. 500 000 døde irakiske barn var jo akseptabelt, sa Madeleine Albright. For å fjerne en mann, Saddam Hussein, for masseødeleggelsesvåpen, som ikke var der. Ja. Nå er det freaking nok. Det er alt for mange menneskeliv som dør, ikke sant? Og som bombes og som blir ødelagt og ruinert på grunn av disse monstre her, som nå prøver å snu det rundt, gitt. På en som nylig har blitt president. Disse folka må dere vette hva er. But what about Natalia Veselnikaya? Don Jr. didn't know he was meeting her. Either her or Rob Goldstone lied about the premise of the meeting, and if he had known her name prior to the meeting, Don Jr. would have known she had Obama fingerprints all over her. She was potentially in the country illegally, only in the country temporarily thanks to Obama's Department of Justice. However, that stay had expired previous to her meeting Don Jr. 8 days after the meeting, she was sitting next to Obama's Russian ambassador during a Foreign Affairs Committee hearing. So Tim Kaine, is Obama's DOJ guilty of treason? Who knew she was here illegally, and why no investigation? Det er typen, vet du, som drar 30 mennesker når Pence dro 5000 i samme moment, vet du, som Trump hadde 25000, så hadde Hillary 300. Disse folk er patetiske, og de bruker disse 6 store mediehusene til å pushe en agenda som ikke er i tråd med virkeligheten av denne verden her, og dere er alle nødt til å bryte ut av det, folkens. Ok, dette er 13 minutter. Jeg kommer til å lage en til nå, for det vi trenger å prate om politikken her i landet også. Da det råder stor forvirring om prinsippene, for eksempel, vet du, til diverse partier. Hvorfor det er helt uakseptabelt, da. Det som for eksempel alliansen gjør, med å gnåle om denne omskjæringen. For det er det samme som å si at jøden, altså skal vi forby det da, så forbyr vi en hel trosretning som har eksistert her i landet og i verden lengst. Ja. Og selv om de er misguidet og kanskje tar feil, så er det vel ikke vår jobb å drive av plukkeporm og drive av forby ting som ligger i deres tradisjoner, er det da? Nei. Så og til deg da, Thor, du som tror at Jave, vet du, og Jesus er to forskjellige, og du tror at, ja, at Guden av Gamle Testamentet drev av og drepte masse folk og sånn. Mennesker, du trenger å lese av Bibelen flere ganger på nytt, gjerne på originalspråket. Og som jeg skrev til deg sa, det er jo lite vits i å debattere med deg, fordi du har låst deg fast i en... Du har lagt deg, mart deg selv inn i et hjørne, da, og du kommer ikke ut av det. Jeg skal gå gjennom dette her FFP. Jeg skal gå gjennom hva de står for og sånne ting. Vi skal snakke litt om lovverket vårt, og om grunnloven, hvordan de har forandret den, når den forandringen kom, og når den siste endringen kom. Det de gjør med grunnloven vår, er å minimalisere
vår kristne retning, som den lutherske evangeliske kristne retning. Og det, folkens, henger sammen med denne globalismen. Dems våte drøm, vet du, om en verdensregjering. Disse folka må stoppe, for de skal aldri få kontroll igjen over oss, over friheter og våre rettigheter, som de en gang, eller som de lenge har hatt, helt siden 2. verdenskrig. Og dere skal se den disgusting baseideologien til for eksempel sånne partier som Arbeiderpartiet, vet du. Og så forkaster meg, folkens, for de er groteske. De folka, vet dere, som klær opp unger i Maos stjerne på kapsen sin, når de kommer, vet du, og AUF da, holder mot demonstrasjoner, når Listhaug holder taler i Drammen. Disse folka er disgusting, og det er på tide at alle våkner opp til dette her nå. For det er, som sagt, en patriotisk bølge som skyller over verden, og den kommer til å komme hit også. Og dere kan bestemme dere da, vet du, om dere vil være på siden av bullshit, løgn og bedrag, eller om vi skal samles rundt det som er riktig. Her har vi vårt langstrakte land, ikke sant? Som er temmelig sosialistisk og mikromanipulert. Nå er det på tide å si nei til sånt nå, folkens. Og så hevde vår rett. Ikke sant? Vi har blitt frastjert landet vårt, folkens. Det tilhører nå Brussel, ikke sant? Og det er ikke akseptabelt. Denne EU-greien og de grunnlovsendringene er forræderi. Dere Europabevegelsen-medlemmer, da. Dere går og balanserer på å bryte grunnlovens paragraf 1. Og en mental, altså en kollektiv mental opinionsendring, da, er så absolutt på sin plass. Ok, neste video kommer nå hvert øyeblikk. Jeg skal bare prosessere dette greiene, og så laster opp. Vi prates om litt grann, folkens.